I 2020 fikk 4005 pasienter i Oslo somatisk helsehjelp gjennom ordningen Fritt behandlingsvalg. I 2021 var antallet 3336 pasienter. Mange av disse pasientene har ventet lenge på behandling i sykehus på grunn av sprengt kapasitet i det offentlige. Når regjeringen fra 1. januar 2023 avvikler fritt behandlingsvalg, vil disse pasientene måtte vente enda lenger dersom ikke sykehusene inngår avtaler om samme behandlingskapasitet hos de private leverandørene. Har det offentlige inngått slike avtaler? Statsråd Ingvild Kjerkol. Regjeringen har lagt fram en lovproposisjon for Stortinget der det foreslås å avvikle godkjenningsordningen i fritt behandlingsvalg. Denne ordningen har i liten grad oppnådd formålet om å få ned ventetidene eller gjort helsetjenesten mer effektiv. Samtidig har den bidratt til å svekke de offentlige sykehusene. Jeg understreker at vi ikke fjerner pasientenes rett til å velge behandlingssted. Alle pasienter i spesialisthelsetjenesten skal fremdeles kunne velge mellom offentlige tilbud og private tilbud som de regionale helseforetakene har anskaffet gjennom anbud. Helse Sør-Øst har opplyst om at de har gjennomført en anskaffelsesprosess innen somatiske spesialisthelsetjenester. Prosessen er nå i sluttfasen og er planlagt oppstart for de nye avtalene. Det er 1. januar 2023. Fagområdene som er inkludert i anskaffelsen, omfatter de fleste av de somatiske fagområdene som inngår i dagens godkjenningsordning. Den økonomiske rammen for de nye avtalene er økt betydelig sammenlignet med tidligere, noe som blant annet er begrunnet i en forventning om avvikling av godkjenningsordningen. Videre viser Helse Sør-Øst til at helseforetakene i regionen har meldt om at de har kapasitet til å motta flere av pasientene som i dag får tilbud via leverandører i godkjenningsordningen. I tillegg inneholder de nye avtalene muligheter for å øke tjenesteomfanget ved behov. De offentlige sykehusene sine utgifter til ordningen med fritt behandlingsvalg har økt år for år, og utgjorde over 500 millioner kroner i 2021. Det innebærer at de mister styring og kontroll med en økende del av innholdet, kvaliteten og ressursbruken i den offentlig finansierte spesialisthelsetjenesten. I stedet for denne markedsmodellen vil vi bruke ressursene til å styrke vår felles helsetjeneste. De midlene som har gått til private leverandører i denne ordningen, vil nå gå til de offentlige sykehusene eller til å inngå langsiktige avtaler med private, hvor behandlingskvalitet for pasientene vektlegges. Jeg forstår ikke helt om helseministeren ser rekkevidden av det som nå er i ferd med å skje når det gjelder en god del somatiske undersøkelser i Helse Sør-Øst sitt nedslagsområde eller pasientområde. På høring i helsekomiteen tidlig denne uken så kom det helt tydelig fram at for eksempel på hjerte- og gastroundersøkelser så ble det gjennomført i 2021 ca. 24 000 undersøkelser hos fritt behandlingsvalg-leverandører. Ikke nødvendigvis fordi pasientene valgte det selv, men fordi sykehusene har sprengt kapasitet. Så det er 98% av de pasientene kommer egentlig henvist fra sykehus som ikke har mulighet til å behandle disse pasientene eller undersøke om de har alvorlig sykdom, og de har ventet svært lenge. Hva vil statsråden gjøre med dette etter 1. januar? Statsråd Kjerkol. Denne regjeringen er opptatt av å finansiere sykehusene ordentlig. Det er ingen grunn til å koble økningen vi nå ser i ventetid til avviklingen av fritt behandlingsvalg, sånn som jeg oppfatter at representanten Trøen gjør. Dette er en endring som ennå ikke er gjennomført. Og I svaret mitt så viser jeg til at man både øker omfanget av avtaler, samtidig som penger brukt på fritt behandlingsvalgsleverandører blir igjen i de offentlige sykehusene. Da denne regjeringen overtok, så økte vi sykehusbudsjettene med 2 ekstra proposisjoner til Stortinget. Hadde vi holdt oss til Solberg-regjeringen sitt sykehusbudsjett for 2022, så ville ventetidene ha økt langt mer enn de tallene vi nå ser, president.
Men helseministeren forstår nok ikke helt spørsmålet mitt, fordi disse pasientene som for eksempel utredes for alvorlig hjertesvikt eller alvorlige tarmsykdommer, for eksempel på Molo-klinikken, Colosseum-klinikken og andre lignende, som leverer dette på vegne av det offentlige, de behandler pasienter som har stått svært lenge og ventet i det offentlige. Det hjelper jo ikke å putte en krone mer inn i det offentlige sykehuset hvis de allikevel har full kapasitet og ikke kan behandle flere. Problemet fra 1. januar 2023 er at disse pasientene kommer til å måtte vente mye lenger i de offentlige sykehusene i Oslo-området. For de anbudene som Helse Sør-Øst har lyst ut, de fanger opp i seg kanskje bare 1/4 av det antallet pasienter som sykehusene faktisk sender videre til disse aktørene som leverer tjenester. Gjør det ikke inntrykk på helseministeren? Statsråd Kjerkol. Det er ikke så lett å forstå spørsmålet til representanten Trøen, fordi jeg kjenner ikke igjen tallstørrelsene hun viser til i den pasientstatistikken vi faktisk forholder oss til. Spørsmålet til Trøen det var om vi hadde inngått avtaler for å dekke opp behandlingskapasitet hos de private leverandørene innen somatikk. Og svaret på det er at det har Helse Sør-Øst gjort. Det er avtaler som er i sluttfasen med oppstart fra 1. januar. Fagområdene som er inkludert i anskaffelsen, det er de somatiske fagområdene som inngår i dagens godkjenningsordning fritt behandlingsvalg som blir avviklet. Den økonomiske rammen for de nye avtalene er økt sammenlignet med tidligere, og så vil også helseforetaket tilsvarende bli styrket med at pengene som tidligere gikk til fritt behandlingsvalgaktører, blir igjen i de offentlige sykehusene.